Hun heter Stian. Det mange som mener det at tusten en slags selvportrett. Åh? Ja. At dikteren Vesås står utenfor livet og ser på det med undrende øyne. Yes. Ja, akkurat som Mattis gjør det. Så Vesås også opptatt av fluer da, eller? Nei, fuler! Fugler! Fugler! Stian, hallo, kom hjem. Hva skal jeg spørre om? Spørre hvorfor han begynte å skrive. Hva sa han? Hvorfor begynte han å skrive? Det vet ikke jeg. Spør han hvorfor han begynte å skrive. Herr Vesås, de var jo odelsgutt og skulle bli bonde. Ja da. Og mange ventet vel at de skulle overta gården, men slik gikk det ikke. Nei. Etter kvart så ble denne hugen til å skrive så sterk at det feia unna alle hinder, synes jeg. Det måtte bli det, ellers ville det ikke bli noen ting. Nå skrev jeg jo mange bøker som aldri har utkommet, som ble refusert i 3-4 år før jeg slapp fram. Hvordan tok han det? Jeg spør han hvordan han tok refusjonen. Hvordan tok de det? Å, det var... Første gang var det knusende, men det ble liksom en vanlig etter hvert, vet du. Tarjei Vesås skriver masse ting som han ikke får utgitt før han liksom bryter grensen og får komme ut. Så skriver han mange bøker. Han kommer nesten med en bok hvert eneste år. Fra og med boka Kimen, som kommer i 1940, og framover, så kommer liksom den store Vesås. Når de skriver, legger de noe av... dem selv i menneskene de skriver om? Det tror jeg er slik med vel alle som skriver, at jeg uten videre så blander det inn sin egen person. Det kan mest ikke bli til på annen måte, tror jeg. Akkurat. Hvordan da, for eksempel? I senere år så bruker jeg å si at tusen er en selvportrett. Så hun protesterer, og så hun sier at jeg er enig i det.